Har du lyst til å bli med oss på en drømmereise? TV8 i samarbeid med Solia inviterer deg på tur til varmere strøk. Enten du vil reise alene, sammen med en venn, kjæreste eller kanskje med familien. Alt du trenger å gjøre er å sende oss en e-post med en god historie på hvorfor akkurat du skal bli med. Gå inn på tv8norge.no for mer informasjon.